Det er smart å ha en spennende jobb der du får utvikle deg og omgi deg med dyktige, innovative og hjelpsomme kollegaer. Det er smart å ha fleksible ordninger som er tilpasset ulike livssituasjoner og styrer egen arbeidsdag. Det er smart å finne løsninger for fremtidens skipsfart og ha kort vei mellom utvikling, produksjon og service. Det er smart å bygge for fremtiden. Det er smart å skape noe varig. Det er mange smarte valg her i livet, og søker jobb hos oss er ett av dem. Er du en smarting?